and there's some cornice there. Yep. So if you stand on the other side, because sometimes cars come down. So just stand there to be visible. Clap, high five, you know. I will give you that one. Thanks. Laura, you are finished hooking. Thanks. You know what you're doing. I hope to the 11. We'll see. The 100 plus. So just so everyone knows, Laura's going to be handing out the finish tokens as people come in, so that people have then a number for where they came. Have you done it before, Laura? I've done it on a small scale, Henrik. I'm a bit nervous. Usually it's better to just take a couple in your hands. Yeah. Maybe we can. Instead of just having all of them tied up. Yeah. Uber hindret sitt øynefalken. Det var jo et prøveskudd. And then we've got Sharon. So Sharon is tail walker today. This is a really important role. So she walks behind everyone else. So she is the last person. So no one will be behind her. And if there's anyone that needs to be kept company, Sharon is that person. And Sharon's also someone who I know will be able to talk to anyone. So we've got Henrik. There is a really nasty hill actually just coming up, so that's the danger point. So we've got a first aid kit. Miriam is coming to arrive yet. Mens det instrueres til de frivillige, som helt grunnleggende i parkrun, så står vi her med Runar Sæther. Ja, sist sett på Sångsvann. Ja, det stemmer bra. Ikledd litt lettere klær. Ja, han altså en av de norske navnene som skjuler seg bak parkrun. Det en del engelske navn, men Runar en. Fortell litt om hvordan du ble med på parkrun og det hele. Det startet for ganske lang tid til vaksinen. Min samboer engelsk, så vi har løpt parkrun noen ganger i England gjennom årene. Jeg også kjent med Derry som startet parkrun i Sverige, og spurte meg vel for omtrent 3 år siden om ikke vi kunne få til noe i Norge også. Og siden har det ballet på seg. So say no more. During the course of the event, Henry is actually going to be running. So if someone who is maybe a backup scanner, yep. Osman, you can maybe take some photos with that camera. If there are two that could take photos, or just moving this around. I could instruct more afterwards during the race. That would be very nice if it's possible, because when I'm in the goal, I could take over. Ja, hvordan havnet dere i Tøyenparken? Du, det var litt grann tilfeldig og litt ikke tilfeldig. Da vi begynte å kikke på parker, så var det to som egentlig pekte seg ut, og det var Frognerparken og Tøyenparken. Både fordi det sentralt, men det godt kjente parker, og de har en størrelse som ok. Vi forsøkte Frognerparken først. Satt opp rute, fikk en sånn midlertidig OK fra Oslo kommune. Men da ruten omsider var klar, så ble det tommel ned derfra. Vi har gått mange, mange runder. Og foreløpig så vi ikke i mål der, så vi måtte se på alternativ. Vi kom til Østkanten, og der var det tommel opp omtrent med den eneste gang. Så veldig takknemlig for den hjelpen vi har fått her, og kjempeglad for at vi får lov å arrangere i Tøyenparken. Ja, vi må jo nevne litt egenreklame. Undertegnet flyttet fra 100 meter til venstre, så vi har vært i Tøyen for 1,5 år siden, og har jo fulgt litt med på Tøyen, og de har jo en av de virkelig fremadstormende sportsklubber, Tøyen Sportsklubb. Ja, ikke sant. Så de jobber virkelig med masse prosjekter, så ikke overraskende at de gir et positivt. Nei, det veldig gøy, for Tøyen et område som det blomstrer veldig, veldig mye positivt som skjer, og da det veldig gøy å kunne bidra med noe sånt som dette her i tillegg. Ja, jeg var selv ute og testet løpet på onsdag, sånn jeg forstod løpet. Ja. Men jeg skjønner nå at jeg ikke har skjønt den 100%. Men det skal være ledesykkel, det så? Det blir ledesykkel først, så ingen skal være gå seg vill. Vi har også merket løpet tydelig med skilt hele veien, og vi kommer til å ha løpevakter her og der, så jeg tror det skal være ganske lett å finne fram og finne rundt. Mye smil. Ja, her må det bli mye smil, for det...
Det en tøff løype. Ja, det det. Det skal ikke stikkes under en stol at det en høydemeter og litt kneiker å gå gjennom, så den raskeste 5 kilometeren det definitivt ikke. Nei. Men den blideste, kan vi si da. Ja, dette må være den blideste, og det jo et herlig område rundt. Akkurat nå så kan vi se Circus Leonardo på plass igjen, på sirkusplassen, før det blir midlertidig idrettshall der, og etter hvert veksthus, hvis Botanisk Hage og Tøyen blir enige seg mellom, og politikerne. Enda mer positivt som skjer. Ja. Veldig bra. Ok. Da takker vi Runa for det, og så har han sikkert masse oppgaver fremover mot starten om en halvtimes tid. Takker.